Hei, Ola. Syns du også at porsjonene her er små? Hei, Ingrid. Ja, jeg la merke til det med en gang. Jeg blir ikke ordentlig mett av så lite mat. Nei, jeg heller. Jeg trodde det skulle være mer mat. Kanskje det er en trend med små porsjoner nå. Kanskje det. Mange restauranter gjør det samme. Forrige uke var jeg på restaurant i Bergen, det var likt. Ja, jeg husker at noen steder i Oslo er slik også. Jeg savner å spise på steder med store porsjoner. Enig. På hytta lager vi alltid mye mat. Ja, hjemme lager jeg ofte større middager. Hva liker du best å lage til middag? Jeg liker å lage fiskegrateng, det er enkelt og godt. Det er min favoritt også, og man blir mett. Her føler jeg meg nesten mer sulten etterpå. Det er sant. Jeg kunne spist en ekstra hovedrett. Kanskje vi skal bestille en dessert også? God idé. Kanskje porsjonen er større. Hva slags dessert liker du best, Ola? Jeg liker sjokoladekake. Hva med deg, Ingrid? Jeg elsker karamellpudding, det er veldig norsk. Ja, det er det. Vi må nesten prøve begge deler. Ja, det må vi. Kanskje vi blir mette da. Har du prøvd å lage dessert hjemme noen gang? Ja, men jeg er ikke så flink. Det blir litt klissete. Jeg skjønner. Jeg pleier også å søle mye. Neste gang kan vi lage middag sammen hjemme. Det er en fin idé. Da kan vi lage store porsjoner. Ja, og da blir vi sikkert ordentlig mette. Definitivt. Skal vi bestille dessert nå? Ja, la oss gjøre det. Jeg håper det er godt. Jeg også. Dette blir spennende. Hei, er det ikke litt bråkete på toget i dag? Jo, jeg synes folk snakker høyt. Spesielt de bak oss, ikke sant? Ja, jeg tror de diskuterer fotball. Jeg liker vanligvis tog, men ikke så mye støy. Det er vanskelig å slappe av noen ganger. Jeg forstår deg. Jeg leser ofte bok på toget. I dag er det nesten umulig med så mye lyd. Hva pleier du å lese? For tiden leser jeg en bok om Oslo. Det høres spennende ut. Hvem har skrevet den? Den er skrevet av Lars Mytting. Å ja, jeg kjenner til bøkene hans. Kanskje jeg bør ta med hodetelefoner neste gang. God idé. Musikk hjelper mot høylytte folk. Har du et tips til rolig musikk? Ja, jeg liker å høre på Sigrid. Hun har mange fine sanger på norsk. Jeg skal prøve det. Togtur blir bedre da. Toget til Bergen er ofte roligere. Enig, jeg reiste fra Bergen i sommer. Da sov jeg nesten hele veien. Det høres deilig ut, jeg vil ha en stille reise. Men litt snakk er også hyggelig. Sant, vi har nå en fin samtale. Ja, det er hyggelig å prate med deg. Hvor reiser du i dag? Jeg skal til Drammen for å besøke familien. Så hyggelig, jeg skal til Oslo for jobb. Reiser du ofte med tog? Ja, nesten hver uke. Og du? Jeg tar tog når jeg skal besøke venner. Det er en fin måte å reise på, selv med bråk. Wow, kelneren husker alt uten å skrive ned. Ja, det er utrolig. Hvordan klarer han det? Jeg vet ikke, jeg ville glemt alt med en gang. Kanskje han har trent mye på det. Kanskje. Vi bestilte jo mange ting. Sandwich til deg og suppe til meg, ikke sant? Ja, og drikkene våre. Han skrev ingenting. Han må ha veldig god hukommelse. Tror du alle servitører gjør det i Norge?
Nei, jeg har sett de fleste bruke blokk. I Oslo noterte servitøren alltid på papir. Det gjorde de i Bergen også. Denne restauranten er spesiell, altså. Det er veldig imponerende, synes jeg. Han smilte alltid og var rolig også. Ja, ingen stress. Det gjør opplevelsen hyggelig. Jeg lurer på hvor lenge han har jobbet her. Skal vi spørre ham neste gang han kommer? God idé. Jeg er nysgjerrig på teknikken hans. Kanskje han har noen gode tips. Eller kanskje han bare har et superminne. Ja, som en elefant, sier vi i Norge. Det visste jeg ikke. Morsomt uttrykk. Vil du prøve å huske bestillingen neste gang? Nei, jeg tør ikke. Jeg hadde glemt alt. Haha, jeg også. Vi er ikke som servitøren. Se, nå kommer han med maten. Alt ser riktig ut. Han gjorde ingen feil. Imponerende. Vi må gi ham et stort tips. Helt enig, han fortjener det. Vel, la oss nyte maten nå. Ja, god appetitt. Hei Per, har du litt tid til å snakke? Hei, Ingrid. Ja, selvfølgelig. Hva gjelder det? Jeg tenker på de ansatte i resepsjonen. De møter ofte vanskelige kunder. Ja, noen kunder kan være ganske sinte. Det må være stressende for de ansatte. Absolutt. Det er ikke lett å være høflig hele tiden. Tror du de får god nok opplæring? Vi har kurs om å håndtere kunder, men kanskje ikke nok. Noen ganger føler jeg at de trenger mer støtte. Spesielt når kunder blir veldig aggressive. Jeg er enig. Kanskje vi kan gi dem flere verktøy. Ja, for eksempel rolig kommunikasjon. Eller hvordan man tar pauser etter tøffe møter. Det er smart. Mange blir slitne etter slike situasjoner. Kanskje vi kan arrangere et nytt kurs i Oslo? Det hadde vært bra, mange ville sikkert bli med. Jeg så Cecilie var veldig sliten i går. Ja, det forstår jeg godt. Hun hadde 2 vanskelige kunder. Hun håndterte det rolig, men det var ikke lett. Kanskje vi bør rose de ansatte oftere. Det kan hjelpe på motivasjonen. God idé. Litt skryt gir mer energi. Skal vi snakke med sjefen om dette? Ja, det syns jeg. Vi må støtte de ansatte. Kanskje vi også kan ha en hyggelig lunsj sammen. Det høres koselig ut. Et lite avbrekk hjelper mye. Jeg kan sende en e-post om forslagene våre. Flott, Ingrid. Da blir det lettere å hjelpe alle. Takk for praten, Per. Det var nyttig. Takk selv, Ingrid. Ha en god dag videre. Ha en fin dag, Per. Se, Christian, dette markedet er virkelig livlig. Ja, Anna, jeg elsker hvor fargerikt alt er her. Luktene er så gode. Jeg kjenner stekt fisk og bakverk. Det minner meg litt om Torgallmenningen i Bergen. Ja, stemningen her gir feriefølelse. Har du vært på nattmarked før? Nei, dette er første gang. Har du? Bare 1 gang i Oslo. Det var også veldig spennende. Se på de små bodene med håndlagde smykker. Kanskje vi kan kjøpe en suvenir derfra? God idé. Jeg liker å ha noe å minnes turen med. Hva har du mest lyst til å prøve? Maten eller varene? Mat. Jeg er sulten. Skal vi smake på noe lokalt? Ja, kanskje grillede pølser eller ferskbakst. Ferskbakst frister. Jeg ser noen selger boller. Norske boller er alltid godt, spesielt med rosiner. Er det også frukt her? Jeg ser epler og jordbær.
Ja, og sikkert honning fra lokal birøkter. La oss kjøpe litt frukt til frokost i morgen. Bra idé, det er hyggelig å spise lokalt. Hør på musikken, det er et lite band som spiller. De lager god stemning, jeg kjenner melodien. Det minner meg om sommernetter hjemme i Trondheim. Ja, det er noe spesielt med nattmarkeder. Tror du det er åpent hver kveld? Vet ikke, vi må spørre en av selgerne. Jeg liker virkelig å rusle her blant folkene. Markedet er fullt av glade ansikter og latter. Det er så koselig å være her sammen med deg. Takk, Anna. Dette er en fin kveld. La oss ta et bilde ved bodene før vi går. Ja, det må vi, så har vi et minne fra denne natten. Hei, Thomas, har du løftet mange kasser i dag? Hei, Ingrid. Ja, det har vært mange tunge esker i dag. Disse eskene er virkelig tunge, ryggen min kjenner det. Du må være forsiktig med ryggen når du løfter. Ja, jeg prøver alltid å bøye knærne først. Det er lurt. Jeg lærte det også da jeg startet her. Syns du det er slitsomt å jobbe med tunge varer? Noen ganger, spesielt etter en lang dag. Kjenner du flere som jobber med tunge løft? Ja, broren min jobber på lager i Bergen. Arbeider han også med store paller og esker? Ja, han bruker ofte en gaffeltruck for å hjelpe seg. Vi har ikke gaffeltruck her, bare traller og vogner. Stemmer, det gjør jobben litt tyngre for oss. Har du noen gang jobbet på byggeplass? Nei, men jeg har venninner som er snekkere. Jeg beundrer folk som bærer murstein hele dagen. Ja, det må være veldig krevende for kroppen. Mamma jobbet i butikk og bar tunge varer også. Det er mange yrker hvor man bruker mye muskler. Vet du hvor mye en stor kasse her veier? En av disse veier kanskje 15 kilo. Oi sann, ikke rart man blir sliten etter en vakt. Det stemmer. Hvile og gode sko hjelper mye. Jeg skal kjøpe bedre sko til jobben snart. God idé. Jeg fikk nye støvler til jul. Syns du flere kvinner jobber med tunge løft nå? Ja, jeg tror det blir mer vanlig for kvinner også. Det er bra. Alle kan løfte, hvis vi løfter riktig. Enig. Det viktigste er å passe på kroppen. Vil du hjelpe meg å flytte denne esken nå? Selvfølgelig, la oss løfte sammen. Hei, har du sett hvor mange som sover på toget? Ja, det er ganske mange som sovner underveis. Jeg forstår det litt. Det er så behagelig lyd her. Toget suser stille, og setene er myke. Noen sover med hodet mot vinduet. Andre sover med hodetelefoner på. De fleste ser veldig trøtte ut om morgenen. Ja, særlig de som pendler fra Lillestrøm. Jeg pendler fra Asker. Jeg har ofte lyst til å sove. Sover du noen gang på toget? Jeg prøver, men jeg er redd for å sove for lenge. Haha, det har skjedd meg en gang. Jeg våknet 4 stopp for sent. Å nei, måtte du ta toget tilbake da? Ja, jeg kom for sent på jobb den dagen. Det hender ofte at folk går glipp av sitt stopp. Min venninne mistet Oslo S en gang. Oi, det er jo hovedstasjonen. Hun ler fortsatt av det nå. Jeg liker å lese bok på toget i stedet. Det er lurt. Jeg liker å høre på musikk. Noen ganger hjelper musikk meg til å slappe av. Ja, det er koselig her med rolig lys. Folk blir litt roligere når det er tidlig morgen.
eller sent om kvelden, da sover mange også. En gang så jeg noen snorke høyt. Hva gjorde folk da? De bare smilte, det var litt morsomt. Det er hyggelig når alle er vennlige. Ja, stemningen er ofte fredelig på toget. Jeg syns det er fint å begynne dagen sånn. Enig. Slapp stemning før arbeid eller skole. Hei, Erik, du har på deg de gamle buksene igjen. Ja, mamma, de er så behagelige her hjemme. Jeg skjønner det, jeg har også min favorittgenser. Hjemmeklær er alltid mest komfortable. Disse buksene bruker jeg aldri ute, de er bare for huset. Slik har jeg det også med denne blå T-skjorten min. Den T-skjorten er veldig myk, jeg liker den. Takk, den er gammel, men fortsatt god å bruke. Har du klær i skapet som du aldri bruker ute? Ja, flere stykker, for eksempel denne ullgenseren. Du bruker alltid ull om vinteren. Ja, det er kaldt i Oslo nå. Jeg har noen slitte sokker også, de er kun for hjemme. Slitte sokker er best på stuegulvet, ikke sant? Absolutt. Ingen ser dem her. Når får klær være for hjemme, syns du? Når de er gamle, ødelagte eller bare ikke pene lenger. Riktig, og når de er ekstra myke og varme. Foretrekker du pyjamas eller vanlige klær hjemme? Pyjamas om morgenen, vanlige klær senere. Jeg går nesten alltid i joggebukse hjemme. Vi ser jo hyggelige ut sånn også, gjør vi ikke? Jo, jeg syns vi ser koselige ut akkurat nå. Jeg liker å slappe av uten å tenke på mote her. Det er også fint å bare være seg selv. Du har en gammel hettegenser jeg aldri ser ute. Den grønne, den er min favoritt hjemme. Passer perfekt til rolige søndager. Ja, særlig når vi ser film sammen på kvelden. Alle burde ha klær som er kun for hjemmebruk. Det gir en følelse av komfort og frihet. Neste gang kan vi rydde i gamle klær sammen. God idé, mamma. Kanskje finner vi flere hjemmeklær. Pappa, jeg tenker mye på å flytte for meg selv. Å bo alene er spennende, Emma. Hvorfor vil du det? Jeg vil prøve å være selvstendig og lære nye ting. Ja, alene må du lage mat og rydde selv. Det er sant. Hjemme lager du ofte middag for oss. Jeg må lære å lage mat selv hvis jeg bor alene. Det klarer du, men av og til kan det føles ensomt. Blir man ofte ensom når man bor alene, syns du? Kanskje litt, men du kan invitere venner på besøk. Ja, det hadde vært hyggelig. Jeg liker å ha besøk. Fordelen med å bo med familie er at man snakker mye. Det er sant. Vi spiser sammen hver kveld her hjemme. Jeg liker de lange samtalene våre rundt bordet. Det gjør jeg også, Emma. Det er koselig. Men jeg vil også lære å vaske klær og handle mat selv. Det er lurt. Jeg kan lære deg å vaske klær. Takk, pappa. Og noen ganger kan du besøke meg. Selvfølgelig, jeg kan komme med ferskt brød fra bakeriet. Jeg elsker det ferske brødet fra Oslo bakeri. Ja, det smaker ekstra godt på søndager. Blir du trist om jeg flytter hjemmefra? Jeg blir litt trist, men også stolt av deg. Takk, jeg skal ringe deg ofte, og vi kan spise middag sammen. Det blir fint, vi kan lage taco som vi pleier på fredag. Fredagstaco er favoritten min, det vil jeg ikke miste. Du kan også ta med klesvask hjem av og til. Haha, ja, jeg tror jeg må det noen ganger. Du lærer fort, Emma.
Jeg har tro på deg. Det er godt å høre. Jeg gleder meg til å prøve noe nytt. Men jeg vil alltid komme hjem til familien i helgene. Hjemmet vårt vil alltid være åpent for deg. Takk, pappa. Jeg er glad vi kan snakke om dette. Det er viktig. Familien er alltid her for deg. Hei, Markus. Har du spist middag allerede? Hei, Ingrid. Ja, jeg spiste litt tidligere i dag. Og jeg spiste akkurat nå. Alle spiser visst til ulike tider. Ja, det virker som vi aldri spiser sammen lenger. Jeg savner å spise med familien rundt bordet. Jeg også. Nå har alle så forskjellige timeplaner. Når pleier du å spise middag i ukedagene? Som regel 5:00, men i dag var jeg sulten 4:00. Jeg spiser ofte senere, kanskje rundt 7. Mamma spiser enda senere, tror jeg. Ja, hun kommer alltid sent hjem fra jobben. Pappa spiser ofte alene på kjøkkenet også. Det føles litt kjedelig, syns du ikke? Jo, det er ikke så hyggelig alene. Jeg liker det best når alle er samlet rundt bordet. Det er koseligere med samtaler og latter. Kanskje vi kan prøve å spise sammen i helgen? God idé. Lørdag passer for meg. Hva skal vi lage da, tror du? Hva med pizza? Alle liker pizza. Ja, jeg kan lage salat ved siden av. Mamma lager sikkert en god dessert også. Det blir bra, vi kan dekke bordet sammen. Og kanskje høre på litt musikk? Absolutt, det lager god stemning. Kanskje vi kan invitere bestemor også. Ja, hun liker slike hyggelige middager. Da prøver vi det på lørdag. Avtale, det gleder jeg meg til. Jeg også. Endelig middag sammen igjen. Vi må bare minne alle på tidspunktet. Det skal jeg gjøre. Takk for praten, Ingrid. Hei, for en flott bil du har. Er den ny? Hei! Ja, jeg kjøpte den for 2 uker siden. Så gøy. Er det en elbil? Ja, dette er min første elbil. Hva slags merke er det? Det er en Nissan Leaf. Den ser veldig moderne ut. Takk, jeg liker designet og fargen. Hvordan er det å kjøre elbil? Det er stille og veldig behagelig. Merker du stor forskjell fra en vanlig bensinbil? Ja, absolutt. Denne bilen bråker mye mindre. Hvor lang rekkevidde har den? Jeg kan kjøre omtrent 300 kilometer før jeg må lade. Det høres bra ut. Tar det lang tid å lade? På hurtigladestasjon tar det ca. 40 minutter. Kan du lade hjemme også? Ja, jeg har installert en lader i garasjen. Er det billigere enn å fylle bensin? Ja, strøm er mye billigere enn bensin. Fint. Må du ofte på verksted? Nei, elbiler trenger mindre service enn bensinbiler. Sparer du penger på det? Ja, jeg bruker mindre penger på verksted nå. Hvordan går det hvis du vil reise langt? Det finnes mange ladestasjoner langs veien nå. Tenker du på miljøet også? Ja, jeg vil slippe ut mindre CO2. Det er bra for fremtiden. Jeg er enig, vi må ta vare på miljøet. Har du hatt noen problemer med bilen? Nei, den fungerer veldig bra. Så spennende. Kanskje jeg også skal kjøpe elbil. Det anbefaler jeg. Jeg er veldig fornøyd. Takk for at du delte erfaringene dine. Bare hyggelig, Anne. Ha en fin dag. Du også, Erik. Vi ses snart. Hei, Ingrid. Kan vi snakke litt sammen? Ja, pappa.
hva vil du snakke om? Jeg vet at du ikke fikk diplomet ditt i år. Nei, jeg gjorde dessverre ikke det. Hvordan har du det med det, jenta mi? Jeg er litt trist, jeg jobbet veldig hardt. Det forstår jeg godt, du prøvde virkelig. Ja, jeg leste mye hver kveld og gjorde mitt beste. Noen ganger er ikke innsatsen nok, dessverre. Jeg vet, jeg føler meg litt skuffet nå. Det er helt normalt å kjenne det sånn. Hva tenker du å gjøre videre, Ingrid? Jeg vil kanskje prøve igjen neste år. Eller finne en jobb her i Oslo for en stund. Begge er gode ideer, du har tid til å bestemme deg. Takk, pappa, det er fint å høre. Du vet at mamma og jeg er stolte av deg uansett. Takk, det betyr mye for meg. Kan jeg hjelpe deg med noe nå? Jeg trenger kanskje litt hjelp med motivasjon. Det klarer vi sammen. Vil du ha litt varm sjokolade? Ja, gjerne, det høres koselig ut. Skal jeg sette på vannkokeren? Ja, det kan du gjøre, jeg kan finne kopper. Bra, Ingrid, vi er et godt team. Jeg liker å sitte sånn med deg på kjøkkenet. Det synes jeg også. Her kan vi alltid snakke rolig. Noen ganger savner jeg bestemor også. Ja, hun var flink til å lytte og gi råd. Jeg håper hun ville vært stolt av meg. Det er jeg sikker på, Ingrid. Takk for at du lytter, pappa. Alltid, jenta mi, vi klarer dette sammen. Hei, Per, kan jeg sitte litt her med deg? Selvfølgelig, Ingrid. Hvordan går det med deg i dag? Det går sånn passe. Jeg tenker mye på barndommen min. Å, hva tenker du på da? Jeg hadde en vanskelig oppvekst i Tromsø. Det var sikkert tøft. Hva var vanskelig for deg? Foreldrene mine kranglet mye, og jeg følte meg ofte alene. Det må ha vært veldig hardt for deg. Ja, det var mange triste dager. Jeg følte meg usynlig. Snakket du med noen om det da du var liten? Nei, jeg turte ikke å si noe til noen. Jeg har en storesøster, men hun flyttet tidlig hjemmefra. Det er vondt å høre. Hvordan har det preget deg? Jeg blir fort redd når folk krangler nå. Forstår det. Har du noen gode minner fra barndommen? Litt. Jeg likte å gå tur med bestefar i fjellet. Det høres fint ut. Er det noe fra Tromsø du savner? Midnattssolen. Jeg savner å se lyset hele natten. Ja, det er spesielt der oppe. Besøker du ofte familien din? Nei, bare en gang i året. Det er vanskelig å møtes. Jeg har alltid vært nysgjerrig på livet i nord. Folk hjelper hverandre mer der, syns jeg. Det er fint å høre. Jeg kan høre på deg hvis du vil snakke. Takk, Per. Det hjelper faktisk mye å snakke om det. Det er godt å vite. Du er aldri alene, Ingrid. Noen ganger glemmer jeg det. Jeg er glad for at du bor her. Vi naboer må ta vare på hverandre. Ja, det er viktig. Jeg setter pris på vennskapet vårt. Det gjør jeg også. Vi kan alltid ta en kopp kaffe sammen. Gjerne. Kanskje jeg lager boller neste gang. Det hadde vært hyggelig. Skal vi møtes her i morgen også? Ja, det vil jeg gjerne. Takk for at du lytter, Per. Alltid, Ingrid. Ha en fin dag videre. Hei, Johannes, kan vi snakke litt? Selvfølgelig, Ingrid. Hva tenker du på? Jeg har problemer med å snakke med mamma. Hun virker så fjern for tiden. Har du prøvd å ringe henne? Ja, men hun svarer nesten aldri. Hun har sikkert mye å tenke på. Kanskje, men jeg føler meg litt utenfor. Når snakket dere sist sammen?
Forrige uke, tror jeg. Samtalen var kort. Har dere vært uenige om noe? Nei, ikke egentlig. Jeg vet ikke hvorfor hun er så stille. Kanskje hun trenger litt tid alene. Men jeg vil være der for henne. Det er bra av deg, Ingrid. Kanskje du kan skrive et brev? Et brev? Det har jeg ikke tenkt på før. Hun liker å lese brev, husker du? Ja, da vi bodde i Bergen, sendte jeg ofte brev. Det gjorde henne alltid glad. Du har rett. Jeg kan prøve det igjen. Hva vil du skrive til henne? At jeg savner henne og håper hun har det bra. Det er fint, Ingrid. Mamma setter nok pris på det. Jeg håper det. Jeg vil ikke miste kontakten. Bare vær tålmodig. Alt ordner seg. Takk, Johannes. Det hjelper å snakke med deg. Bare hyggelig, søster. Familien er viktig. Ser du ofte på de gamle bildene her? Ja, jeg liker å minnes gode øyeblikk. Det minner meg om hvor mye vi betyr for hverandre. Vi må ta vare på hverandre, Ingrid. Det vil jeg alltid gjøre. Takk for at du lytter. Det er koselig å sitte her sammen, Erik. Ja, mamma, jeg liker å besøke deg. Tiden går så fort. Jeg føler meg eldre hver dag. Du ser fortsatt ung ut, syns jeg. Takk, men kroppen min sier noe annet. Jeg merker at jeg blir fortere sliten nå. Er det noe jeg kan hjelpe deg med hjemme? Du er snill. Jeg klarer meg, men noen ganger er det tungt. Jeg kan ta ut søpla for deg neste gang jeg er her. Det hadde vært fint. Ledd og knær verka litt. Hviler du nok? Det er viktig når man blir eldre. Ja, jeg prøver å sove 8 timer hver natt. Men noen ganger våkner jeg veldig tidlig. Det gjør bestemor også. Hun står alltid opp 6:00. Haha, det er visst vanlig hos eldre folk. Tenker du mye på alderdommen? Noen ganger. Jeg savner å være ung og sterk. Men jeg er også glad for alt jeg har opplevd. Du har mange fine minner, mamma. Ja, spesielt med deg. Jeg husker da du var liten. Vi dro ofte til sjøen om sommeren. Det var gode tider. Jeg er stolt av deg, Erik. Takk, mamma. Jeg er glad for at vi fortsatt kan prate sånn. Ja, det betyr mye for meg. Jeg liker å høre på rådene dine. Er det noe du lurer på om å bli voksen? Blir man egentlig klokere med årene? Litt, kanskje, men jeg gjør fortsatt feil. Det er fint å høre, da trenger jeg ikke være perfekt. Ingen er perfekt. Vi lærer hele livet. Vil du ha mer te, mamma? Veldig gjerne. Takk, Erik. Husker du den dagen vi var i Frognerparken, Jonas? Ja, Marie, jeg husker det godt. Mamma tok oss med dit. Det var så solrikt den dagen. Jeg følte meg så glad. Jeg var litt redd, faktisk. Så mange folk overalt. Å, virkelig? Jeg trodde du koste deg like mye som meg. Nei, jeg var sjenert og holdt meg nær deg hele tiden. Jeg likte spesielt godt å mate endene sammen med deg. Du ga dem alltid litt for mye brød, husker du? He-he, ja. Jeg trodde de var sultne hele tiden. Mamma ropte på oss så vi ikke skulle forsvinne. Vi løp etter den røde ballen på stien. Jeg snublet og falt og fikk hull på buksa. Ja, du begynte å gråte. Jeg følte meg modig da. Jeg hjalp deg opp, og vi lo etterpå. Jeg trodde alle så på meg. Det var så pinlig. For meg var det morsomt. En fin søskenopplevelse. Det ble bedre da vi kjøpte is på kafeen.
Jordbæris, min favoritt. Hva valgte du igjen? Jeg valgte sjokoladis, selvfølgelig. Du ville alltid ha litt av min, husker du? Selvfølgelig, sjokoladis er jo best. Jeg trodde du syntes det var en perfekt dag. Det var koselig, men jeg var mest stille hele tiden. Jeg hadde ønsket å være mer modig som deg. Jeg så alltid opp til deg selv om du var stille. Du var snill og delte alt med meg. Jeg likte å passe på deg, store søster. Så rart at vi husker den dagen så forskjellig. Ja, men det gjør minnet enda mer spesielt. Det er godt å snakke sammen om gamle dager. Jeg føler meg nærmere deg nå, Marie. La oss ta en tur hit igjen en dag. Ja, det vil jeg gjerne, kanskje med våre barn. Hei, hvor skal vi i dag? Hei, jeg skal til Storgata 15, takk. Ikke noe problem, du vet, det er mye trafikk nå. Ja, det merker jeg alltid på denne tiden. Rush-trafikken i Oslo begynner 4:00. Er det alltid så mye kø her? Ja, nesten hver dag, spesielt rundt sentrum. Det tar ofte veldig lang tid å komme fram. Ja, jeg må ofte ta omveier. Hva liker du best med å kjøre taxi? Jeg liker å møte forskjellige mennesker. Ingen dager er like. Kjører du alltid i Oslo? Ja, mest i Oslo, men noen ganger til Bærum. Har du kjørt lenge i dag? Ja, jeg startet 7:00 i morges. Wow, det er tidlig. Er du ikke sliten? Litt, men jeg liker jobben min. Hva gjør du for å slappe av i køen? Jeg hører ofte på radio eller på musikk. Noen ganger snakker jeg med passasjerene. Det er hyggelig å prate litt. Ja, det gjør tiden i trafikken lettere. Kjenner du mange snarveier i byen? Ja, jeg kjenner noen små gater og veier. Det er bra. Jeg håper vi ikke blir så forsinket. Jeg prøver mitt beste, vi kommer snart fram. Bor du også i Oslo? Nei, jeg bor i Lillestrøm, litt utenfor byen. Det er sikkert roligere der enn i sentrum. Ja, det er roligere, særlig på kvelden. Nå beveger køen seg litt igjen. Ja, vi nærmer oss Storgata. Du ser litt trist ut, Erik. Går det bra med deg? Jeg vet ikke, mamma, jeg er bare litt usikker. Hva tenker du på? Jeg vet ikke hva jeg vil gjøre med livet mitt. Det er helt normalt å være usikker noen ganger, vet du. Alle vennene mine har planer, jeg føler meg litt bak. Du trenger ikke å sammenligne deg med andre, Erik. Jeg prøver, men det er vanskelig. Hva liker du å gjøre? Kanskje vi kan snakke om det. Jeg liker å tegne, og jeg liker å være ute i naturen. Du er veldig flink til å tegne, det vet du. Tusen takk, mamma. Kanskje jeg kan studere design. Design høres spennende ut. Oslo har gode skoler for det. Ja, men jeg vet ikke om jeg er flink nok. Du må tro på deg selv. Alle starter et sted. Vil du besøke skoler sammen med meg en dag? Det hadde vært fint. Jeg blir litt nervøs alene. Ingen grunn til å være nervøs. Vi tar det steg for steg. Kanskje jeg kan ta et kurs først, bare for å prøve. Det er en god idé. Små steg er ofte best. Du gir alltid gode råd, mamma. Takk, Erik. Jeg vil bare at du skal være lykkelig. Jeg er glad for at vi kan snakke sammen. Det er viktig å snakke om følelser. Naturen her er så rolig. Det hjelper meg å tenke. Kanskje en jobb ute som guide kan være noe for deg.
Kanskje. Jeg liker å vise folk fine steder. Du har mange muligheter, Erik. Ikke vær redd for å prøve. Jeg skal prøve å være mer positiv. Det er bra, du har tid til å finne ut av ting. Jeg føler meg litt bedre nå, tusen takk. Bare hyggelig, jeg er alltid her for deg. Skal vi gå og kjøpe en is etterpå? Hei, Harald, så fint å se deg her i gaten. Hei, Ingrid. Ja, det er lenge siden sist. Jeg ser du ser deg rundt. Kjenner du deg igjen? Nei, nesten ikke. Alt har forandret seg så mye. Jeg er enig, nabolaget er helt annerledes nå. Husker du den gamle kafeen på hjørnet? Ja, den var min favoritt. Nå er det en ny butikk der. Ja, de selger klær der nå, veldig moderne. Jeg likte den gamle kafeen, den hadde sjarm. Samme her, det var alltid hyggelig å sitte ute. Trærne foran huset mitt er også borte. Ja, det kom nye leiligheter der for et år siden. Har du sett det nye bakeriet ved siden av supermarkedet? Ja, jeg var innom i går. De har gode boller. Det er fint med et bakeri, men stemningen er annerledes. Alt er litt mer travelt her nå, syns jeg. Det var roligere før, færre biler og folk. Barna kunne leke trygt i gatene den gangen. Ja, og naboene kjente hverandre bedre. Jeg savner fellesskapet vi hadde den gangen. Men det er også spennende med nye ting. Sant, de nye restaurantene har god mat. Har du prøvd den italienske restauranten? Ikke ennå, men jeg har hørt mye bra om den. Da må vi gå dit sammen en dag. Det hadde vært hyggelig, jeg gleder meg allerede. Selv om alt forandrer seg, er det godt å treffes her. Ja, gamle venner gjør nabolaget ekstra spesielt. Vi må ta vare på minnene våre. Absolutt, og kanskje lage noen nye minner også. Det syns jeg. Takk for praten, Harald. Takk selv, Ingrid, vi ses snart igjen. Julie, kan jeg snakke litt med deg? Ja, pappa, hva er det? Jeg har tenkt mye på noe i det siste. Hva har du tenkt på? Jeg angrer på at jeg ikke var mer med deg da du var liten. Å, pappa, hvorfor sier du det nå? Jeg ser på barnebildene dine fra Bergen, og jeg savner det. Jeg jobbet så mye, jeg var ofte sliten når jeg kom hjem. Ja, jeg husker du kom sent hjem fra jobben. Jeg gikk glipp av mange viktige øyeblikk med deg. Jeg har savnet deg noen ganger, det er sant. Det gjør vondt å vite det nå som du er voksen. Men pappa, jeg vet at du gjorde ditt beste. Tiden gikk så fort, nå er du voksen. Ja, og vi kan fortsatt lage gode minner sammen. Det vil jeg gjerne. Jeg vil være mer til stede nå. Vi kan dra på tur sammen eller lage middag her. Det hadde vært koselig, Julie. Jeg liker å være sammen med deg selv nå. Det betyr mye for meg å høre, virkelig. Jeg skulle ønske jeg kunne gå tilbake i tid. Jeg forstår, jeg har også tenkt på det av og til. Men vi kan starte på nytt nå, pappa. Takk, Julie. Det gir meg håp og glede. Det er aldri for sent å vise kjærlighet. Jeg er veldig stolt av den du har blitt. Takk, pappa, det betyr mye for meg å høre. Skal vi se en film sammen i kveld? Ja, kan vi se noe fra barndommen min? Det kan vi. Kanskje Reisen til julestjernen. Perfekt, jeg lager popcorn til oss. Da har vi en hyggelig kveld sammen. Ja, pappa, jeg gleder meg. Hei, Erik,
kan jeg snakke litt med deg? Selvfølgelig, Anna, hva gjelder det? Jeg er litt bekymret for klassen min. Elevene mine virker veldig umotiverte i det siste. Å ja, jeg forstår hva du mener. Jeg har merket det samme i min klasse. Hva tror du det kan være? Kanskje fordi det er vinter ute, folk blir trøtte. Ja, det er mørkt og kaldt, ikke lett for barna. De syns nok det er vanskelig å konsentrere seg. Har du prøvd noe nytt i timene? Jeg har brukt spill og gruppearbeid. Men det er fortsatt stille i timene. Kanskje vi kan lage en prosjekt sammen? Det er en god idé. Elevene liker samarbeid. Vi kan lage et lite prosjekt om norsk kultur. Ja, kanskje om 17. mai eller typisk norsk mat. Perfekt. Barna elsker aktiviteter med mat. Vi kan lage vafler og lære om tradisjoner. Det kan motivere dem til å delta mer i timen. Jeg tror også at de trenger mer ros. Ja, litt mer oppmuntring hjelper alltid. Noen elever er også sjenerte og vil ikke svare. Kanskje vi kan jobbe mer i små grupper. God idé. Mer trygghet får dem til å snakke. La oss lage en plan sammen denne uken. Ja, vi kan møtes etter skoletid i morgen. Takk, Erik. Det hjelper å snakke med deg. Bare hyggelig, Anna. Vi klarer dette sammen. Barna vil nok merke forskjell snart. Jeg gleder meg til å se hvordan det går. Det gjør jeg også. Takk for praten. Ha en fin dag videre, Anna. Harald, hva har du alltid i skapene våre? Jeg liker å ha pasta og ris her hjemme. Ja, det ser jeg. Hvorfor pasta? Pasta er lett å lage hvis vi har dårlig tid. Vi kan lage mange forskjellige retter med det. Det er sant. Hva med hermetikk? Jeg kjøper ofte tomater på boks og bønner. Du har også mye mais her. Mais er godt i salat eller til taco. Jeg liker også å ha knekkebrød i skapet. Ja, knekkebrød er sunt og varer lenge. Hva med frokostblanding? Jeg pleier å kjøpe havregryn. Vi spiser jo mye grøt på morgenen. Sant nok. Hva slags te har vi egentlig? Vi har sort te og litt grønn te. Og kaffe, selvsagt, det må vi ha. Kaffe er viktig, det må aldri mangle. Hva med noe søtt? Har vi sjokolade? Ja, jeg kjøpte melkesjokolade i går. Bra, for jeg får ofte lyst på litt sjokolade. Har vi nok supper på boks? Vi har tomatsuppe og kyllingsuppe. Det er perfekt på kalde dager i Oslo. Vi bør kanskje kjøpe mer ris? Ja, ris bruker vi ofte til middag. Jeg ser vi har litt pasta igjen. Vil du skrive pasta på handlelista? Ja, det gjør jeg. Og kanskje litt linser. God idé. Linser varer lenge og er sunt. Vi har mye mat, men det er lurt å planlegge. Helt enig. Da er vi alltid forberedt hjemme. Hei, vet du, dette er min første reise alene. Virkelig? Hvor skal du reise hen? Jeg skal til København for første gang. Så spennende. Har du reist utenlands før? Nei, jeg har bare vært i Norge før. Jeg er litt nervøs, men også veldig glad. Det skjønner jeg godt. Har du pakket alt du trenger? Jeg tror det. Jeg har pass, penger og billett. Bra. Husk å ta med deg ladere og tannbørste også. Ja, jeg har pakket dem, og noen gode bøker. Hva gleder du deg mest til i København?
Jeg vil se den lille havfrue og spise danske kaker. Det høres deilig ut. Skal du bo på hotell? Nei, jeg skal bo på et lite pensjonat i sentrum. Smart. Da kan du gå rundt og oppdage byen. Ja, jeg liker å gå og se på nye steder. Reiser du ofte med fly? Nei, dette er bare andre gang jeg tar fly. Du lærer fort. Har du reist sammen med familie før? Ja, med foreldrene mine, men nå reiser jeg alene. Det er modig. Jeg husker min første tur alene. Var du også nervøs? Ja, litt. Men det gikk veldig bra til slutt. Det håper jeg også. Jeg gleder meg til å prøve nye ting. Du kommer til å få mange fine opplevelser. Takk. Jeg skal ta mange bilder og lage reisedagbok. Kjempebra idé. Kan jeg få se bildene når du er tilbake? Selvfølgelig, jeg lover å vise deg dem. God tur, Julie. Vi ses når du kommer hjem. Takk, Erik. Ha en fin dag videre. Takk, og lykke til med reisen. Takk, det trenger jeg. Ha det godt. Hei, Olav. Hvordan går det med studiene dine? Hei, Ingrid. Det går bra, men jeg er litt usikker nå. Å, hva tenker du på? Jeg vet ikke om jeg vil fortsette å studere. Noen ganger vil jeg bare begynne å jobbe. Skjønner. Hva studerer du igjen? Jeg studerer økonomi her på universitetet. Det er jo et nyttig fag. Men hvorfor vil du jobbe nå? Jeg føler meg litt lei av å lese hele tiden. Og jeg har lyst til å tjene egne penger. Det forstår jeg godt. Jeg har også tenkt det samme noen ganger. Men jeg liker egentlig studentlivet. Er du aldri lei av eksamener og oppgaver? Jo, det er slitsomt, men jeg liker å lære nye ting. Hvorfor valgte du å studere psykologi? Fordi jeg vil jobbe med mennesker og forstå dem bedre. Synes du at utdanning er viktig? Ja, jeg tror det blir lettere å få en god jobb senere. Jeg er enig, men det virker så langt til å bli ferdig. Jeg har snakket med mamma om det. Hun mener jeg bør fullføre. Mammaer har ofte rett. Noen venner av meg jobber allerede i Oslo. Hvordan liker de det? De sier det er spennende, men også stressende noen ganger. Kanskje jeg kan prøve en deltidsjobb først? Det er en god idé. Mange studenter jobber litt ved siden av. På den måten får du erfaring og kan tjene penger også. Ja, jeg kunne jobbe på en kafé eller noe sånt. Eller kanskje på biblioteket her på universitetet. Takk for gode råd, Ingrid. Bare hyggelig, Olav. Det hjelper å snakke om det. Ja, nå føler jeg meg litt lettere. Takk. Vi er jo studenter sammen, vi må hjelpe hverandre. Hei, Anna. Hvordan går det med deg etter reisen? Hei, Erik. Jeg er litt trøtt, hvis jeg skal være ærlig. Forstår deg godt. Ferien ble ikke helt som vi tenkte. Nei, først mistet vi bagasjen på flyplassen i Oslo. Vi måtte vente så lenge for å få kofferten tilbake. Ja, og det var stress å være uten klær første dagen. Hotellet her på balkongen er koselig, heldigvis. Ja, jeg liker utsikten. Det er fredelig. Jeg hadde gledet meg til stranden, men det regnet mye. Har du noen gang opplevd så dårlig vær på ferie før? Ikke så mye. Jeg savner solen i Bergen. Men jeg likte å lese reiseguiden mens det tordnet. Sant. Vi fant mange gode tips der. Jeg er glad vi besøkte museet i går. Museet var spennende.
Jeg lærte mye om byen. Men jeg skulle ønske vi kunne bade i sjøen. Ja, jeg også. Kanskje får vi sjansen før vi drar. Hva syntes du om maten på hotellet? Frokosten var god, brødet og syltetøyet smakte hjemmelaget. Og de norske vaflene til kaffen i dag så godt. Ja, det var virkelig hyggelig å sitte her ute med kaffe. Neste gang vil jeg reise om sommeren, ikke høsten. Kanskje til Stavanger eller Tromsø. Det høres ut som en god idé. Til tross for problemene har vi hatt fine øyeblikk. Ja, jeg er enig. Vi lo mye sammen, og jeg har gode minner. Litt eventyr hører ferien til, selv om alt ikke går som planlagt. Sant nok. Alt er bedre når vi er sammen, Anna. Vil du ta flere bilder her ute før vi pakker? Ja, utsikten fra balkongen er så flott nå. La oss prøve å glemme stresset og nyte resten av dagen. Enig. Vi lager vår egen sol, selv om det regner. God morgen, Olav. Du ser litt bekymret ut i dag. Hei, mamma. Jeg er bare litt stresset før eksamen. Å ja, det er helt normalt å føle det slik. Alle på skolen snakker om hvor vanskelig prøven blir. Eksamen kan være utfordrende, men du har forberedt deg godt. Jeg prøver å lese hver dag, men jeg blir fort sliten. Husker du å ta pauser mellom lesingen? Kanskje ikke nok. Jeg vil jo gjøre det bra. Resultater er viktige, men helsen din er viktigere. Noen ganger klarer jeg ikke å sove fordi jeg tenker på eksamen. Vil du at vi lager en plan sammen for de neste dagene? Det hadde kanskje hjulpet. Jeg liker å ha kontroll. Vi kan dele opp fagene og sette små mål. Etterpå kan vi unne oss litt sjokolade. Det høres deilig ut. Kan vi starte med norsk først? Selvfølgelig, Olav, jeg kan hjelpe deg med diktaten. Takk, mamma. Hva gjorde du for å slappe av før eksamen? Jeg gikk turer i skogen og lyttet til musikk. Det høres fint ut. Jeg liker også å høre på musikk. Kanskje vi kan lage en spilleliste sammen? Ja! Da blir det morsommere å lese. Husker du å drikke nok vann og spise mat når du leser? Noen ganger glemmer jeg det. Jeg er mest opptatt av bøkene. Hjernen jobber bedre når den får mat og drikke. Kanskje vi kan lage en kopp te før du starter? Ja, takk. Kan jeg få litt honning i teen? Selvfølgelig, her er teen og litt frukt også. Takk, mamma, du er snill. Jeg føler meg litt roligere nå. Det var bra å høre, Olav. Du klarer dette. Jeg skal gjøre mitt beste. Takk for at du hjelper meg. Jeg er alltid her for deg. Sammen er vi sterke. Kan vi lese matematikk neste gang? Ja, vi tar en ting om gangen. Nå starter vi med norsk. Martin, har du tenkt mer på universitetet? Ja, mamma. Jeg ser på brosjyrene nå. Du har mange valg. Hvilke steder ser du på? Oslo og Bergen. Oslo virker spennende. Oslo er langt unna. Føler du deg klar for det? Jeg vet ikke helt. Det er nytt å bo alene. Det blir litt stille hjemme uten deg. Jeg vet, mamma, men det er gode muligheter der. Hva liker du med Oslo universitet? Det har mange studier, og byen er stor. Tror du det er lett å få venner der? Kanskje. Jeg håper å finne studenter fra Norge. Kommer du til å savne oss mye? Ja, men jeg kan ringe ofte. Det er hyggelig å høre, Martin. Hva med Bergen? Det er nærmere. Ja, Bergen er fint, og det regner mye der.
Mange fra vår by studerer også i Trondheim. Jeg vet, men det føles litt langt for meg. Å bo borte gjør deg mer selvstendig. Det er sant. Jeg kan lære å lage mat selv. Du kan alltid komme hjem i feriene. Det gjør meg glad. Da savner jeg ikke hjem så mye. Vi savner deg også, men jeg vil at du skal være glad. Takk, mamma. Jeg vil også gjøre dere stolte. Du kan spørre oss når du trenger hjelp. Det er godt å vite. Jeg er litt nervøs. Det er normalt å være nervøs. Jeg tror du klarer det fint, Martin. Takk, mamma. Det betyr mye for meg. Vi kan se litt mer på kartet sammen. Ja, gjerne det. Jeg liker å planlegge med deg. Uansett hvor du drar, er du alltid velkommen hjem. Takk, mamma. Dere er verdens beste familie. Hei, Ingrid. Hvordan gikk første dag på den nye skolen? Hei, pappa. Det gikk ganske bra, tror jeg. Var du nervøs før du dro i dag? Ja, jeg var litt spent og redd samtidig. Det er helt normalt å være nervøs første dagen. Alle virket veldig hyggelige, så det hjalp mye. Fikk du noen nye venner, kanskje? Ja, jeg satt ved siden av en jente som heter Elise. Hun bor faktisk bare noen gater unna oss. Så koselig. Snakket dere mye sammen? Vi pratet i friminuttene og lo litt sammen. Hva syntes du om lærerne dine? Læreren i norsk virket veldig snill. Matematikklæreren var streng, men forklarte godt. Hva gjorde dere i første time? Vi presenterte oss for klassen og fortalte om oss selv. Fortalte du at du liker å spille håndball? Ja, og mange andre spiller også håndball. Så gøy! Kanskje dere kan trene sammen en dag? Det hadde vært moro. Jeg gleder meg allerede. Hvordan er skolebygningen her sammenlignet med den gamle? Denne skolen er mye lysere og har større klasserom. Og klasserommet ditt, er det fint? Ja, det er nytt og med store vinduer. Hva spiste du til lunsj i dag? Jeg hadde matpakke med brødskiver og ost. Et typisk norsk skolemåltid. Ja, og Elise hadde med seg epler og yoghurt. Fikk du vite noe om fritidsaktiviteter på skolen? Ja, det finnes mange klubber man kan bli med på. Jeg vil prøve å bli med i skolekoret også. Det høres kjempebra ut, Ingrid. Jeg er stolt av deg. Takk, pappa. Det føles bra å være her. Hei, Erik. Så koselig å se deg hjemme igjen. Hei, mamma. Det er godt å være her. Hvordan går det i leiligheten din i Oslo? Det går fint, men det er litt stille noen ganger. Spiser du nok når du bor alene? Ja, men det er ikke så lett å lage mat hver dag. Hva lager du til middag vanligvis? Ofte pasta eller ris med grønnsaker. Det er bra. Lager du noen ganger kjøtt eller fisk? Ikke så ofte, det tar lang tid å lage. Har du prøvd å lage kjøttkaker eller fiskekaker? Nei, jeg vet ikke helt hvordan jeg gjør det. Vi kan lage det sammen en dag hvis du vil. Det hadde vært fint. Jeg savner hjemmelaget mat. Spiser du frokost hver morgen? Noen ganger. Noen dager bare kaffe og et eple. Du må spise bedre frokost, det er viktig. Ja, jeg vet. Jeg skal prøve å være flinkere. Hva har du i kjøleskapet ditt nå? Litt melk, ost, yoghurt og noen grønnsaker. Har du nok brød og pålegg? Ja, jeg kjøpte brød på Kiwi i går. Bra. Bruker du opp maten, eller kaster du mye?
Jeg prøver å bruke alt, men noen ganger blir noe gammelt. Det er lurt å lage handleliste før du kjøper mat. Ja, det hjelper å planlegge ukens måltider. Lager du noen ganger middag til venner? Ja, vi har spist taco sammen noen ganger. Det er alltid hyggelig med tacokveld. Ja, det er enkelt å lage og godt å spise sammen. Neste gang kan du invitere meg på middag. Det skal jeg. Da kan vi lage noe godt sammen. Hyggelig. Husk å spise sunt og variert, Erik. Takk, mamma. Det lover jeg å prøve. Hei, Anna. Det er koselig å sitte her sammen. Hei, Erik. Ja, det er veldig hyggelig. Hva holder du i hånden? Ser ut som et skjell. Ja, det er et skjell jeg fant i Bodø forrige sommer. Havet var så blått, og jeg elsker lyden av bølgene. Det høres fantastisk ut. Har du flere suvenirer? Ja, jeg samler små ting fra hvert sted jeg besøker. Skjell, steiner og noen ganger postkort. Jeg har et postkort her, fra Bergen. Å, det er vakkert. Jeg liker Bergen veldig godt. Jeg også. Jeg fikk postkortet av broren min. Han var der i fjor høst og tenkte på meg. Så fint. Har du noen andre minner fra reiser? Ja, jeg har en liten kopp fra Stavanger. Den står hjemme på hylla mi. Jeg har et lite bilde fra Ålesund. Jeg tok det selv. Det minner meg om en fin tur med min mor. Det er hyggelig å ha minner fra steder man har vært. Ja, jeg liker å se på suvenirene og huske øyeblikkene. Noen ganger kjenner jeg nesten lukten fra havet igjen. Eller smaken av is fra en fin sommerdag. Sant. Hva er ditt beste reiseminne, Anna? Kanskje da jeg besøkte Lofoten og så midnattssolen. Det var så magisk og stille. Jeg har aldri vært i Lofoten. Jeg vil reise dit en dag. Du burde dra dit. Naturen er så vakker. Takk for tipset. Jeg skal spare et lite skjell om jeg drar. Gjør det. Suvenirer gjør minnene sterkere. Hva skal du gjøre med skjellene dine? Jeg legger dem i et glass på stua hjemme. Da kan jeg tenke på reisen hver dag. Det er en fin idé. Jeg tror jeg skal gjøre det samme. Hei, Erik, har du sett på bildene mine fra Italia? Hei, Ingrid. Ja, de bildene er fantastiske. Takk, ferien min der forandret hvordan jeg tenker på livet. Og hvordan da? Fortell. Folkene der er så avslappede og glade. Jeg lærte å nyte små øyeblikk mer. Det høres fantastisk ut. Jeg har også opplevd det. I fjor var jeg i Japan og alt føltes så nytt. Japan, det må ha vært spennende for deg. Ja, og det gjorde meg mer åpen for nye kulturer. Jeg forstår deg. Etter Italia vil jeg reise mer. Verden er stor, og jeg vil se alt. Har du et nytt reisemål i tankene? Kanskje Spania eller Hellas. Jeg elsker varme steder. Jeg anbefaler Hellas. Øyene er så vakre. Har du vært der? Ja, for 2 år siden. Maten og været var perfekt. Hva lærte du der? Jeg lærte at livet ikke trenger å være så travelt. Sant, jeg føler det samme etter reisen min. Det er viktig å ta pauser og bare leve. Helt enig. Nå prøver jeg å ikke stresse så mye. Venner i Italia sa alltid piano, piano. Piano, piano. Hva betyr det? Det betyr ta det rolig på italiensk. For en fin filosofi. Vi bør lære av det. Skal vi planlegge en ny reise sammen en dag?
Det hadde vært hyggelig. Hvor vil du helst dra? Kanskje Portugal? Jeg har aldri vært der. Jeg heller ikke. Det kan bli vårt neste eventyr. Jeg ser på kartet nå, så mange steder å besøke. Ja, verden er virkelig fantastisk. Takk for en fin samtale, Erik. Takk selv, Ingrid. Du inspirerer meg alltid. Hei, Erik. Hva ser du på deg på bordet? Hei, Ingrid. Jeg ser på en gammel avis. Den ser veldig gammel ut. Hvorfor har du den? Den minner meg om mitt første jobb som tenåring. Å, så spennende. Hva jobbet du med da? Jeg jobbet på et lite bakeri i Bergen. Bakeri? Det høres koselig ut. Hva gjorde du der? Jeg hjalp til å bake brød og rydde på kjøkkenet. Var det tidlige morgener? Ja, jeg stod opp 5:00 hver lørdag. Oi, det er tidlig. Var det vanskelig for deg? Litt. Jeg var ofte trøtt, men jeg likte jobben. Hvor gammel var du da du begynte der? Jeg var 16 år gammel. Hadde du uniform på jobben? Ja, jeg hadde en blå skjorte og et hvitt forkle. Fikk du smake på baksten innimellom? Ja, sjefen lot oss spise kake etter jobb. Det må ha vært hyggelig. Savner du jobben? Noen ganger. Det luktet alltid ferskt brød. Jobber du fortsatt i et bakeri nå? Nei, nå jobber jeg i en bokhandel i Oslo. Det er litt forskjellig fra bakeri. Ja, men jeg liker også å jobbe med bøker. Har du kontakt med de på bakeriet ennå? Jeg besøker bakeriet når jeg er i Bergen. Så koselig. Hva lærte du av din første jobb? Jeg lærte å være punktlig og samarbeide med andre. Jeg tror første jobber er veldig viktige. Ja, det er sant, Ingrid. Hva var din første jobb? Jeg jobbet som servitør i en liten kafé. Så hyggelig. Vi hadde begge matjobber. Ja, nå forstår jeg hvorfor du liker å bake. Hei, lærer du norsk også? Hei! Ja, jeg prøver å lære norsk her i biblioteket. Det er ikke lett å lære et nytt språk som voksen. Nei, det er sant. Jeg synes det er vanskelig med grammatikk. Jeg også sliter med uttalen. Norsk er spesielt for meg. Hvor lenge har du lært norsk? Jeg har lært i 6 måneder nå. Du? Jeg har studert i 1 år, men jeg føler meg fortsatt usikker. Noen ganger blander jeg ordene fra andre språk. Særlig engelsk og tysk, fordi jeg snakker dem også. Haha, jeg blander svensk og dansk med norsk. Det må være forvirrende. Har du tatt norskkurs? Ja, jeg går på kveldskurs hver tirsdag. Vi bruker bøker, men jeg liker også språkapper. Jeg bruker Duolingo. Det hjelper meg mye med ordforråd. Det er smart. Jeg prøver å lese norske aviser også. Hva gjør du når du ikke forstår alt? Jeg spør læreren eller søker på nettet. Jeg prøver å snakke med vennene mine på norsk. Noen ganger blir det morsomme feil. Ja, jeg sa, jeg er en fisk, istedenfor jeg er frisk en gang. Haha, jeg sa en gang at jeg likte å spise katten. Det er lett å si noe rart når man lærer. Heldigvis er nordmenn tålmodige og hjelper. Ja, folk i Oslo har vært veldig hyggelige mot meg. Hvorfor vil du lære norsk? Jeg bor her nå og vil forstå samfunnet bedre. Samme her. Jeg vil ha flere norske venner. Hva synes du er morsomt med å lære norsk? Jeg liker å lære nye ord. Noen ord høres morsomme ut. For eksempel sykkel eller smørbrød.
Ja, og kjedelig betyr ikke chain, men boring. Vi lærer litt hver dag, det er det viktigste. God morgen, Erik, har du sovet godt? Ja, mamma. Jeg sov veldig godt. Hva med deg? Jeg sov fint, takk, men jeg tenkte på én ting. Du har ikke tatt lappen ennå, hvorfor det? Å, mamma. Jeg vet ikke helt. Jeg har ikke hatt tid. Du har jo tid nå, bøkene ligger jo her på bordet. Ja, jeg vet. Men teori er litt kjedelig. Alle må lære teori før de kan kjøre bil, vet du. Jeg vet det, men det er så mye å lese. Det går bra, Erik, du kan lese litt hver dag. Kanskje jeg skal starte i dag. Har du også tatt lappen i Oslo? Ja, jeg tok lappen da jeg var 19 år. Det var spennende og litt skummelt samtidig. Var det vanskelig å kjøre bil første gang? Det var litt vanskelig, men man blir bedre med øvelse. Jeg er litt redd for å kjøre opp. Det er normalt å være nervøs. Læreren hjelper deg. Hvordan lærer man å parkere riktig? Kjørelæreren viser deg, du øver mange ganger. Må jeg ta kjøretimer i regn også? Ja, det er viktig å trene i alle typer vær. Jeg tror det er vanskelig om vinteren. Det er litt vanskelig, men øvelse gjør mester. Når kan jeg begynne med kjøretimer, tror du? Når du har bestått teoriprøven, kan du starte. Ok, da må jeg virkelig lese litt mer nå. Vil du ha hjelp med spørsmålene i boka? Ja, kan vi lese noen kapitler sammen? Selvfølgelig, Erik. Vi kan gjøre det på kjøkkenet her. Takk, mamma, det hjelper mye. Bare hyggelig. Jeg henter litt te også. Det høres koselig ut. Jeg finner spørsmålene. Flott, da begynner vi sammen. Du klarer dette. Hei, ser du bilen bak oss? Den er min. Hei, Anna. Har du virkelig egen bil i Oslo? Ja, jeg har hatt bil i 2 år nå. Bruker du bilen ofte i byen? Egentlig ikke så mye. Ofte tar jeg trikk. Men hvorfor beholde bilen da? Noen ganger kjører jeg ut av byen i helgene. Det er enklere med bil til skog og sjø. Jeg forstår. Jeg har aldri hatt bil her. Hvordan reiser du da? Jeg bruker kollektivtransport. Det er lett i Oslo. Ja, bussen og T-banen er gode. Det er også billigere enn å ha bil. Sant nok. Bensin og parkering koster mye. Og det er vanskelig å finne parkering i sentrum. Det er sant. Jeg leter lenge noen ganger. Men bilen gir frihet. Jo, frihet er bra. Jeg liker å sykle da. Det går ofte fortere enn bil i rushtiden. Ja, sykkel er miljøvennlig også. Oi, regner det, blir det litt surt med sykkel. Hehe, ja. Bilen holder meg tørr om vinteren. Hvordan betaler du for bilen? Er det dyrt? Jeg har lån, men forsikring og avgifter er dyre. Det høres mye ut for litt komfort. Ja, jeg vurderer egentlig å selge den. Du kan spare mye penger uten bil. Sant, men jeg liker å kunne dra på tur når jeg vil. Kanskje bildeling er et alternativ? God idé, da har jeg bil bare når jeg trenger. Takk for tipset, Erik, skal tenke på det. Bare hyggelig, Anna. Lykke til med valget. Hei, kan du hjelpe meg med bilen min, vær så snill? Hei. Selvfølgelig. Er det noe spesielt galt med bilen? Motorlyset på dashbordet lyser, jeg vet ikke hva det betyr.
Mange glemmer å sjekke oljen. Har du gjort det nylig? Nei, det har jeg glemt. Er det viktig? Ja, det er veldig viktig. Lav olje kan skade motoren. Å, det visste jeg ikke. Jeg skal huske det til neste gang. En annen feil er å glemme å fylle spylervæske. Ja, det har skjedd meg flere ganger i vinter. Vinteren i Oslo kan være tøff på bilen. Ja, veiene er ofte glatte og fulle av salt. Da er det også viktig å vaske bilen ofte. Det glemmer jeg også. Hvorfor er det så viktig? Salten kan skade lakken og gi rust over tid. Jeg forstår. Jeg skal vaske bilen oftere nå. Bra. Mange glemmer også å sjekke dekktrykket. Hvordan sjekker jeg dekktrykket? Du kan bruke en trykkmåler. Jeg kan vise deg det etterpå. Tusen takk. Gjør folk ofte feil med lysene også? Ja, mange glemmer å slå på nærlys i mørket. Det er lett å glemme i tunneler eller på tidlige morgener. Riktig. Det kan være farlig for deg og andre. Hva med batteriet? Kan det lett gå tomt? Ja, hvis du lar lyset være på for lenge uten å kjøre. Det skjedde faktisk med meg forrige uke. Det skjer de fleste før eller siden. Du er ikke alene. Er det andre vanlige feil jeg bør passe på? Mange overser rare lyder fra bilen. Så jeg bør alltid lytte til bilen min? Ja, små lyder kan være tegn på større problemer. Takk for alle rådene. Du er veldig hjelpsom. Bare hyggelig. Spør meg gjerne hvis du lurer på noe mer. Er du klar for intervjuet i morgen, Erik? Jeg vet ikke, mamma. Jeg er veldig nervøs. Det er helt normalt å være nervøs. Takk. Jeg har øvd på spørsmålene vi skrev ned. Bra. Husk å smile og å se folk i øynene. Ja, det husker jeg. Jeg glemmer det noen ganger. Du har på deg dressen som ligger her, ikke sant? Jo, jeg skal bruke den blå dressen. Den ser veldig fin ut på deg. Jeg føler meg litt voksen i den egentlig. Det er du også, Erik. Du er snart ferdig med studiene. Jeg håper jeg får denne jobben i Oslo. Det gjør jeg også. Du er flink og snill. Men hva om de stiller vanskelige spørsmål? Prøv å være rolig og svar ærlig. Jeg er mest redd for spørsmål om erfaring. Snakk om praksisen du hadde på biblioteket. Ja, det er sant. Jeg lærte mye der. De vil høre om hva du kan og hvem du er. Hva om jeg ikke forstår et spørsmål? Da kan du spørre, kan du gjenta det, vær så snill? De forstår at du er litt spent. Tror du det hjelper å ta med notater? Ja, det viser at du er forberedt. Skal jeg si at jeg er nervøs? Ikke nødvendig, bare pust rolig og ta deg tid. Takk, mamma. Det hjelper å snakke med deg. Bare hyggelig. Jeg tror på deg, Erik. Skal vi øve litt mer på presentasjonen min? Ja, gjerne. Start med å si hvem du er. Hei, jeg heter Erik Hansen, og jeg er 21 år. Veldig fint. Nå øver vi på et spørsmål til. Hei, Ingrid. Så hyggelig å se deg utenfor bakeriet. Hei, Erik. Ja, det er alltid koselig her i sentrum. Jeg liker å bo i en liten by som denne. Det er sant. Alt er så nært og lett å finne. Bakeriet har alltid ferskt brød og kaker, ikke sant? Ja, og jeg kjenner nesten alle som jobber her. Folk hilser alltid på hverandre. Det føles trygt. Jeg er enig. Barn kan leke ute uten bekymring. Ja, Lisa går alene til skolen hver morgen.
Det gjorde jeg også da jeg var liten i Lillehammer. Har du alltid bodd i små byer? Nei, jeg bodde i Oslo før. Det var veldig travelt. Jeg har aldri bodd i en stor by. Var det vanskelig å flytte hit? Litt, men jeg savner ikke stress og trafikk. Her har jeg fått mange gode venner. Det er lett å bli kjent med folk her. Ja, alle hjelper hverandre. Det er fint. Hva liker du best med å bo her, Erik? Jeg liker roen og naturen rundt oss. Det er fint å gå tur langs elven etter jobb. Ja, min favoritt er skogen rett bak huset mitt, og man slipper lange køer på butikken. Sant, alt tar kort tid her i byen. Noen ganger savner jeg flere butikker. Ja, utvalget er mindre, men jeg klarer meg. Vi har jo det viktigste, syns jeg. Ja, og bakeriet her lager verdens beste boller. Definitivt. Jeg kjøper alltid med hjem til barna. Skal vi ta en kaffe sammen nå, kanskje? Det hadde vært veldig hyggelig, Erik. Flott, da går vi inn og finner et bord. Hei, velkommen til klinikken. Hvordan kan jeg hjelpe deg i dag? Hei, jeg vurderer å adoptere en katt. Kan du gi noen råd? Så hyggelig å høre. Dyr gir mye glede, men krever ansvar. Ja, jeg vil være sikker på at jeg er klar. Hva bør jeg tenke på? Først må du være sikker på at du har tid til katten hver dag. Jeg bor i Oslo og jobber hjemmefra, så jeg er ofte hjemme. Det er flott. Katter liker selskap og litt rutine. Hva med mat? Er det spesielle krav for kattemat? Katten trenger riktig og sunn mat tilpasset alder og helse. Ok, det skal jeg passe på. Trenger katten mye mosjon? Ja, spesielt unge katter bør leke og bevege seg hver dag. Du kan kjøpe leker og klorestolper til hjemmet ditt. Jeg har sett mange morsomme kattleker i butikken. Det er bra. Husk at katten også trenger regelmessig helsesjekk. Hvor ofte anbefaler du å gå til veterinæren? Minst 1 gang i året for kontroll og vaksine. Hva koster det vanligvis å ha katt i Norge? Mat, utstyr og veterinærbesøk kan bli rundt 500 kroner i måneden. Det virker rimelig. Hva om jeg reiser bort noen dager? Da bør du ha noen som kan passe katten mens du er borte. Har du tips til hvem som kan hjelpe når jeg er bortreist? Kanskje en venn, familie eller kattepasser fra nabolaget. God idé. Jeg har en nabo som liker katter. Jeg kan spørre ham. Perfekt. Det er viktig at katten alltid har omsorg og selskap. Hva med å gi katten et navn? Har du et forslag? Hva med Luna eller Felix? Begge navnene er populære. Jeg liker Luna. Det er søtt. Takk for forslaget. Bare hyggelig. Har du tenkt på forsikring til katten? Nei, men det høres lurt ut. Hva dekker forsikring vanligvis? Den kan dekke veterinærutgifter og hvis katten blir borte. Tusen takk for all hjelpen. Nå føler jeg meg tryggere. Bare gled deg. Å ha katt er en fin opplevelse. Kom tilbake hvis du har flere spørsmål om dyrehold. Det skal jeg gjøre. Ha en fin dag videre. Så, Ingrid, hvordan føles det å ha ditt eget sted? Det føles veldig spennende, pappa. Jeg er litt nervøs også. Jeg forstår det. Det er mye nytt nå. Ja, det er mange esker her. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne.
Vi kan starte i stua. Sofaen passer bra foran vinduet. God idé, da får jeg mye sollys når jeg leser. Du har pyntet veldig fint allerede. Jeg liker plantene dine. Takk, pappa, jeg fikk dem fra bestemor i Oslo. Det er koselig. Kjøkkenet ditt ser også moderne ut. Ja, jeg liker det lille spisebordet, perfekt for to. Har du alt du trenger på kjøkkenet? Nesten. Jeg mangler bare en vannkoker og litt servise. Vi kan handle sammen senere om du vil. Det hadde vært hyggelig. Jeg trenger også gardiner. Hva slags gardiner vil du ha i stua? Noe lyst, kanskje hvite eller lysegrå. Det blir fint mot de lyse veggene. Ja, jeg liker lyse rom, det føles større. Men soverommet mitt er fortsatt tomt. Mangler du seng der inne? Jeg har en madrass, men jeg trenger et nattbord. Et brukt nattbord er ofte billig på finn.no. Sant, jeg skal sjekke der senere i dag. Du er flink til å planlegge. Trenger du mer hjelp i dag? Kanskje med å sette sammen bokhyllen? Selvfølgelig, vi kan gjøre det sammen nå. Takk, pappa, jeg setter stor pris på hjelpen. Det er bare hyggelig, Ingrid. Jeg gleder meg til å invitere vennene mine hit. Det blir sikkert veldig koselig for dere. Ja, og jeg vil lage middag til deg en dag. Det gleder jeg meg til. Nå er du virkelig voksen. Hei, Ingrid, så fint å møtes her på kafeen. Hei, Martin. Ja, det er koselig her. Jeg har tenkt mye på hva jeg vil lære i fremtiden. Å, spennende. Hva vil du lære? Jeg vil gjerne lære å spille piano en dag. Jeg synes musikk er veldig fint. Det høres morsomt ut. Liker du klassisk musikk? Ja, jeg liker både klassisk og popmusikk. Jeg har bestandig ønsket å lære å male. Kanskje oljemaling eller akvarell? Så gøy. Har du malt før? Bare litt på skolen, men aldri på ordentlig kurs. Kanskje vi kan ta et kurs sammen. Ja, det hadde vært kjempegøy, Martin. Kan du spille noe instrument fra før? Nei, jeg kan bare synge litt. Jeg kunne gjerne lært å spille gitar også. Gitar er et fint instrument, det er populært også. Hva med å lære et nytt språk, Martin? Det vil jeg gjerne. Kanskje spansk eller fransk. Jeg vil lære italiensk en dag. Jeg elsker Italia. Jeg også. Pasta og pizza er så godt. Ja, og så vil jeg lære å lage ekte italiensk mat. Jeg kunne gjerne lært å lage paella også. Vi liker visst begge å oppleve nye ting. Ja, og det er aldri for sent å lære. Har du noen gang prøvd å danse salsa? Nei, men jeg har sett det på TV, det ser gøy ut. Det kunne vært morsomt å prøve sammen en dag. Enig, kanskje denne sommeren i Oslo. Ja, la oss gjøre det, vi lærer sammen. Det blir en fin utfordring for oss begge. Jeg gleder meg allerede, Martin. Hei, Erik, så fint å se deg her i parken i dag. Hei, Anna. Ja, det er nydelig vær i Oslo nå. Jeg liker å gå hit, jeg har ikke bil, vet du. Å ja, er det ikke vanskelig uten bil? Egentlig ikke, jeg synes det er ganske lett. Det går mange busser og trikker i byen. Ja, kollektivtransport her er veldig bra. Ofte sykler jeg til jobb også, det er sunt. Jeg bruker bilen min nesten hver dag. Men bensin er dyrt, og det er mye trafikk. Uten bil slipper jeg å tenke på parkering. Dessuten sparer jeg mye penger. Hvor mye sparer du egentlig?
Jeg sparer både penger og tid, tror jeg. Jeg trenger ikke betale for bensin eller forsikring. Det høres smart ut. Er det vanskelig å handle? Nei, jeg pleier å handle i små butikker nært hjemme. Noen ganger bruker jeg sykkel også. Hva gjør du når du skal reise langt? Da tar jeg tog eller leiebil, det går fint. Kjører du aldri bil? Bare når jeg besøker familien min utenfor byen. Jeg forstår. Du får sikkert mer mosjon også. Ja, jeg går mye mer nå enn før. Jeg blir ofte stresset over kø og parkering. Jeg føler meg friere uten bil i byen. Natur og byliv blir nærmere på denne måten. Det gir mening. Jeg liker også å gå i marka. Vi har så mange fine parker i Oslo, ikke sant? Jo, det er sant. Kanskje jeg skal bruke bilen mindre. Prøv en uke uten bil, det kan være fint for deg. Det skal jeg vurdere. Takk for gode råd, Anna. Bare hyggelig, Erik. Skal vi gå en tur sammen nå? Hei, Olav, katten din ser så rolig ut i dag. Hei, Ingrid. Ja, Sofie liker å slappe av på sofaen. Jeg syns katter gir mye glede og ro hjemme. Det er sant. Når jeg er trist, får Sofie meg til å smile. Dyr kan virkelig hjelpe mot stress, syns jeg. Min venn har en hund, hun sier det samme. Går du ofte tur med hunden hennes? Noen ganger, det føles bra å være ute sammen med dyr. Ja, dyr gir oss mer aktivitet og frisk luft. Hunder må jo ut hver dag. Katter er roligere, men de har også mye personlighet. Sofie liker å sitte på fanget når jeg leser. Det høres koselig ut. Føler du deg mindre ensom med henne? Absolutt. Hun er alltid her når jeg kommer hjem. Dyr bryr seg ikke om hvordan dagen din har vært. De bare gir kjærlighet uansett. Jeg tror mange folk føler det samme med kjæledyr. Min søster har kaniner. Hun sier det hjelper på humøret. Så hyggelig, jeg har lyst på et kjæledyr selv. Jeg bor i en leilighet, så jeg vet ikke hva som passer. Kanskje en liten fugl eller en hamster? Ja, det kan være en god idé. Har du alltid hatt dyr hjemme? Jeg vokste opp med hund på gården i Stavanger. Dyr var en stor del av barndommen min. Jeg tror barn lærer mye av å ha ansvar for dyr. Det gir både glede og læring. Ja, og det er alltid noen å leke med. Ønsker du deg mest en katt eller en hund, Ingrid? Kanskje en katt fordi jeg liker rolige kvelder. Det er hyggelig å ha noen å snakke med etter jobb. Kanskje du kan besøke Sofie oftere? Ja, jeg vil gjerne komme på besøk igjen snart. God morgen, Erik. Har du sovet godt? God morgen, Maria. Ja, jeg sov veldig godt. Og du? Jeg også. Denne kaffen smaker ekstra godt i dag. Ja, det gjør den. Kan jeg spørre deg noe? Selvfølgelig. Hva vil du snakke om? Jeg tenkte på jobber folk ofte overser. Mener du jobber som ikke får nok respekt? Ja, akkurat. For eksempel søppeltømmer. Sant, uten dem hadde byen vært skitten. Ikke sant? Det er en veldig viktig jobb. Hva med lærere? Mange undervurderer lærere også. Ja, lærere hjelper barn å lære å vokse. Bestemoren min var lærer i Bergen. Det er imponerende. Hun må ha vært tålmodig. Hun elsket å hjelpe barna i klassen. Vet du, jeg syns også sykepleiere er undervurdert.
Helt enig. Sykepleiere arbeider lange dager. Min søster jobber på et sykehjem i Oslo. Og det må være krevende, men viktig arbeid. Hun sier hun føler seg stolt over å hjelpe andre. Folk merker ofte ikke arbeidet bak kulissene. Veldig sant. Hva med butikkansatte? Ja, de må alltid være hyggelige, selv på dårlige dager. Jeg prøver alltid å takke dem når jeg handler. Det er hyggelig gjort. Små ting betyr mye. Synes du det er flere jobber vi glemmer? Renholdere på skoler er også viktige. Det er sant. Skolen hadde vært rotete uten dem. Jeg beundrer folk som hjelper andre hver dag. Enig. Alle jobber er ikke synlige, men veldig nødvendig. Vi burde kanskje snakke mer om dette med venner. Ja, la oss gjøre det. Skal vi fylle på mer kaffe? Hei Per, hyggelig at du kunne komme etter skolen i dag. Hei Anna, takk for at jeg fikk komme. Hvordan går det med Emil? Emil har det bra. Han er alltid glad og positiv i klassen. Det er godt å høre. Han liker skolen veldig godt. Vi har snakket litt om karakterer i det siste. Ja, jeg har sett det. Han er litt bekymret for matte. Karakterer er viktige, men ikke alt. Det finnes andre verdier. Hva mener du? Kan du gi et eksempel? For eksempel, Emil er hjelpsom med de andre barna. Han sier hei til alle hver morgen og deler gjerne blyanter. Det er jeg veldig stolt av. Vi prøver å lære ham det hjemme. Han viser mye ansvar, spesielt når vi har gruppearbeid. Så flott. Jeg synes samarbeid er viktig. Ja, å kunne samarbeide er faktisk en viktig livsferdighet. Får han lett venner på skolen? Ja, Emil har mange venner og prøver å inkludere alle. Han snakker mye om vennene sine hjemme også. Han har også blitt flinkere til å lytte til andre. Vi har øvd på det, for han var litt utålmodig før. Det merkes. Han rekker alltid opp hånden nå. Ikke alle barn er like åpne for å vente på tur. Takk for at du sier ifra om slike ting. Jeg ser stor utvikling i Emils sosiale ferdigheter. Tenker du det er viktigere enn gode karakterer? De er like viktige, syns jeg. De hjelper hverandre. Ja, jeg forstår. Både fag og personlighet teller. Akkurat. For eksempel, å vise omsorg gir trygghet. Det gir mening. Jeg vil støtte Emil i begge deler. Vi jobber sammen for at barna skal vokse på flere måter. Takk for samtalen. Det var fint å høre dine tanker. Takk for at du kom, Per. Det betyr mye for Emil også. Ha en fin ettermiddag, Anna. Ha det bra, Per. Vi ses snart igjen. Så fint å gå i parken i dag, Erik. Ja, Anne, det er rolig her. Jeg liker å gå tur. Tenker du noen gang på hva som gjør et liv vellykket? Ja, jeg gjør det. For meg handler det om å være lykkelig. Å være lykkelig er viktig. Familie betyr mye for meg. Jeg liker å tilbringe tid med barna og mannen min. Familie er viktig for meg også. Foreldrene mine bor i Bergen. Jeg besøker dem ofte. Det gjør meg glad. Venner betyr også mye. Gode venner gir støtte og glede. Sant. Jeg har mange gode venner fra skolen. Jobb er også viktig. En meningsfull jobb gir glede. Hva jobber du med, Anne? Jeg er lærer på en barneskole her i byen. Så flott. Liker du å undervise barn? Ja, veldig.
Barna er snille og nysgjerrige. Jeg jobber som ingeniør, jeg liker å løse problemer. Å lære nye ting er også bra for et vellykket liv. Enig, jeg tar ofte kurs på fritiden. Sunnhet er viktig også. Går du tur ofte? Ja, jeg går tur hver dag, det gir meg energi. Jeg liker å gå i fjellet om sommeren. Det gir ro. Jeg drømmer om å gå tur i Lofoten en dag. Det er vakkert der. Naturen gir oss mye. Ja, Norge har mange fine steder å oppleve. Hva med penger er det viktig for å lykkes? Penger hjelper, men er ikke alt. Glede er viktigst. Jeg er enig. Å ha nok er bra, men venner og familie er viktigst. Drømmer du om å reise mer? Ja, jeg vil gjerne besøke Italia en dag. Det høres spennende ut. Jeg vil se fjordene våre. Vi har mange fine drømmer. Det gjør livet rikt. Ja, og i dag er det ekstra fint å snakke sammen i parken. Hei Ola, hvordan går det med jobben din i dag? Hei Anna, det går bra. Jeg liker å jobbe hjemmefra. Er det fint å være selvstendig næringsdrivende? Ja, det er mange fordeler. Jeg styrer min egen tid. Det høres deilig ut å bestemme selv. Ja, jeg kan jobbe når jeg vil, og ta pauser ofte. Har du fleksible arbeidstider hver dag? Ofte. Jeg planlegger dagen etter mitt behov. Men er det ikke vanskelig å jobbe alene? Jo, noen ganger blir det litt ensomt. Jeg liker å ha kollegaer rundt meg på kontoret. Det savner jeg noen ganger, det sosiale. Hva gjør du når du trenger hjelp med noe? Da må jeg ofte finne løsningen selv. Det må være utfordrende av og til. Ja, men jeg lærer mye av det. Er det vanskelig å skaffe kunder? Ja, spesielt i starten var det det. Hvordan finner du nye oppdrag nå? Ofte via nettverk og anbefalinger. Det er bra, du ser ut til å trives. Jeg gjør det, jeg liker friheten mest. Hva er det beste med å være selvstendig? Jeg bestemmer over min egen arbeidsdag. Jeg kan også jobbe hvor jeg vil. Kan du jobbe fra hytta i fjellet også? Ja, så lenge jeg har internett. Det ville jeg også likt. Men er økonomien trygg og stabil? Noen ganger er det litt usikkert. Men jeg lærer å spare og planlegge bedre. Det er flott. Kanskje jeg prøver en dag selv. Bare spør meg om råd hvis du trenger, Anna. Hei Per, jeg synes det er vanskelig å lage budsjett. Hei, Anna. Jeg forstår deg. Det er ikke enkelt for meg heller. Jeg vet aldri hvor mye penger jeg bruker hver måned. Jeg har det på samme måte. Kvitteringene hjelper meg litt. Ja, men det blir så mange kvitteringer overalt. Har du prøvd å samle dem i en mappe? Nei, det har jeg ikke. Kanskje jeg burde begynne med det. En mappe gjør det lettere å holde oversikt. Jeg bruker ofte litt for mye penger på mat. Når jeg handler i butikken, kjøper jeg alltid ekstra. Jeg gjør også det, spesielt når jeg er sulten. Noen ganger lager jeg en handleliste. Det hjelper litt. Det må jeg prøve. Jeg lager sjelden handleliste. Jeg skriver opp alt hjemme før jeg drar til butikken. Hva med andre utgifter, som strøm og husleie? Jeg betaler strøm og husleie først, alltid. Smart. Da vet du hvor mye penger du har igjen. Ja, men noen ganger glemmer jeg abonnementene mine. Å ja, jeg også. Jeg har Netflix og treningssenter. Jeg har Spotify og et avisabonnement.
Det blir mange små beløp hver måned. Du kan skrive alt inn i et Excel-ark. Excel, jeg bruker bare penn og papir foreløpig. Det er helt greit. Det viktigste er å få oversikten. Mamma brukte alltid konvolutter med penger til hver utgift. Det er en gammel metode, men den fungerer fortsatt godt. Ja, kanskje jeg skal prøve det en måned? Vi kan lage et budsjett sammen hvis du vil det. Tusen takk, Per, det hadde vært veldig fint. Bare hyggelig, Anna. Vi kan begynne med matbudsjett i dag. God idé, vi kan se på kvitteringene sammen nå. Ja, kanskje vi kan spare litt penger denne måneden. Gratulerer med din første lønn, Ingrid. Hvordan føles det? Takk, pappa, det føles veldig bra og litt rart. Hva har du lyst til å bruke pengene på? Jeg tenker å spare litt og kjøpe nye sko. Det er lurt å spare. Har du en sparekonto? Ja, jeg åpnet en konto i DNB forrige måned. Smart. Hvor mye vil du sette inn hver måned, tror du? Kanskje 500 kroner til å begynne med. Det er en god start. Tenker du på noe annet også? Ja, jeg vil kjøpe gave til mamma også. Så snilt av deg, hun blir sikkert glad. Ja, jeg håper det. Syns du jeg bør lage et budsjett? Ja, det hjelper å ha oversikt over utgiftene. Har du noen tips til hva jeg bør bruke mindre på? Unngå å bruke for mye på småting som kaffe og snacks. Ja, jeg kjøpte mye kaffe forrige uke. Det blir dyrt. Det er lett å glemme. Litt planlegging hjelper. Hva gjorde du med din første lønn, pappa? Jeg kjøpte en bok og sparte resten til sykkeltur. Det høres hyggelig ut. Kanskje jeg sparer til en reise. Det er en fin idé. Vil du besøke Oslo eller Bergen? Jeg har lyst til å dra til Bergen med vennene mine. Da kan du planlegge og sette av litt hver måned. Ja, det motiverer meg til å spare mer. Har du lært noe om skatt og lønn på jobben? Ja, sjefen min forklarte lønnsslippen til meg. Jeg ble overrasket over hvor mye som er skatt. Det er vanlig, men skatten betaler for skolen og helse. Det er sant. Jeg forstår det bedre nå. Jeg er stolt av deg. Du gjør gode valg, Ingrid. Takk, pappa. Det hjelper å snakke med deg om dette. Bare hyggelig. Husk at jeg alltid er her for deg. Hei, Anne. Hyggelig å se deg i dag. Hei, Per. Jeg er glad for å være her i hallen. Føler du deg klar for trening? Ja, jeg trenger virkelig å bevege meg litt. Det er bra. Kroppen liker aktivitet, spesielt etter 40. Hvorfor er det ekstra viktig når man blir eldre? Etter 40 blir musklene svakere uten trening. Og er det derfor jeg føler meg stivere? Ja, og styrketrening hjelper mot stivhet. Hva slags øvelser anbefaler du? Gode øvelser er lett jogging, sykling eller yoga. Yoga? Jeg har aldri prøvd, men det høres gøy ut. Yoga er flott for balanse og fleksibilitet. Balansen blir ofte dårligere med årene. Jeg merker at jeg snubler lettere enn før. Det er helt normalt. Litt trening kan hjelpe. Er det farlig å begynne å trene i voksen alder? Nei, det er trygt hvis du starter forsiktig. Hvor ofte bør jeg trene i uken, syns du? 3 ganger i uka er nok for en god start. Hva med å gå turer sammen med venner? Det er kjempefint. Sosial aktivitet gir motivasjon.
Jeg liker å gå tur i marka utenfor Oslo. Perfekt. Frisk luft er også viktig for helsen. Får jeg mer energi av å trene? Ja, du vil føle deg mer opplagt i hverdagen. Jeg håper det hjelper meg å sove bedre også. Trening gir ofte bedre søvn om natten. Takk for tipsene, Per. Nå føler jeg meg inspirert. Bare hyggelig, Anne. Vi tar det rolig i dag. Det passer fint for meg. Jeg gleder meg til å starte. Supert. Vi tar først noen lette øvelser sammen. Da setter vi i gang.